Sarkomaskinen, en futuristisk kapsel designet for assistert selvmord, har skapt overskrifter verden over. Denne maskinen, som ser ut som noe fra en science fiction-film, har fanget oppmerksomheten til både tilhengere og kritikere, og satt i gang en intens debatt om etikken rundt død og døden. Diskusjonene har vært opphetede, med sterke meninger på begge sider av spekteret. Maskinen, skapt av Dr. Philip Nitschke, ofte kalt Dr. Død, gir enkeltpersoner muligheten til å avslutte livet sitt fredelig og smertefritt. Dr. Nitschke har vært en kontroversiell figur i mange år, kjent for sitt arbeid med eutanasi og assistert selvmord. Brukeren går inn i kapselen, svarer på en rekke forhåndsprogrammerte spørsmål for å bekrefte samtykke, og forsikrer at de forstår konsekvensene av deres valg. Og starter deretter prosessen selv ved å trykke på en knapp. Denne handlingen utløser en serie hendelser som fører til en rask og smertefri død. Maskinens mekanisme er designet for raskt å redusere oksygennivået i kapselen, noe som fører til en tilstand av hypoksi, noe som fører til brukerens død i løpet av minutter. Prosessen er ment å være så fredelig som mulig, med minimal lidelse, mens tilhengere hevder at sarkomaskinen tilbyr et verdig og medmenneskelig alternativ til tradisjonelle selvmordsmetoder, ser de det som en måte å gi folk kontroll over sin egen skjebne. Er kritikere bekymret for potensialet for misbruk, mangel på tilstrekkelige sikkerhetstiltak og de bredere samfunnsmessige implikasjonene av å gjøre døden så lett tilgjengelig? De frykter at det kan føre til en normalisering av selvmord, og de bredere samfunnsmessige implikasjonene av å gjøre døden så lett tilgjengelig. Kritikere mener at det kan være farlig å gjøre en slik teknologi tilgjengelig uten strenge reguleringer. Fremveksten av sarkomaskinen har antent en global samtale om valg ved livets slutt, individuell autonomi og teknologiens rolle i død og døden. Denne debatten har ført til at mange land vurderer sine lover og reguleringer rundt assistert selvmord, og teknologiens rolle i død og døden. Teknologiens innflytelse på helsevesenet og etiske spørsmål rundt livets slutt er mer relevant enn noen gang. I denne videoen skal vi dykke ned i kontroversen rundt sarkomaskinen og se nærmere på hvordan den har påvirket samfunnets syn på død og autonomi. Undersøke de juridiske og etiske dilemmaene den presenterer, og hvordan ulike land håndterer lovgivningen rundt assistert selvmord. Og utforske perspektivene til ulike interessenter involvert i denne komplekse og følelsesladde saken. Vi vil høre fra både tilhengere og motstandere, og få innsikt i deres argumenter og bekymringer. Høsten 2023 ble den fredelige roen i en sveitsisk skog brutt av en oppdagelse som skulle sende sjokkbølger verden rundt. Den livløse kroppen til en 64 år gammel kvinne ble funnet inne i en sarkomaskin, noe som markerte det første kjente tilfellet der den kontroversielle enheten ble brukt til å avslutte et liv. Detaljer rundt kvinnens død forblir hyllet i privatlivets fred, ettersom sveitsiske myndigheter har vært tilbakeholdne med detaljer om saken. Hendelsen fikk imidlertid raskt internasjonal oppmerksomhet, og ga næring til den allerede opphetede debatten rundt sarkomaskinen og dens implikasjoner. Tilhengere av sarkomaskinen hevdet at kvinnens død, selv om den var tragisk, demonstrerte enhetens tiltenkte formål, å gi enkeltpersoner en fredelig og autonom måte å avslutte lidelsen på. Motstandere pekte imidlertid på hendelsen som et skremmende eksempel på de potensielle farene ved å gjøre slik teknologi lett tilgjengelig, og fremhevet behovet for strengere regelverk og omfattende sikkerhetstiltak. Hendelsen i den sveitsiske skogen tjente som en sterk påminnelse om de etiske kompleksitetene rundt assistert selvmord, og behovet for en nyansert og informert offentlig diskurs om dette sensitive temaet.
Fremveksten av Sarko-maskinen har satt søkelyset på det allerede uklare landskapet rundt lovgivning om assistert selvmord, og tvinger lovgivere og etikere til å hanskes med en rekke komplekse spørsmål. Denne teknologiske nyvinningen, som lover en smertefri og rask død, har skapt en bølge av debatt og kontrovers. Lovgivere må nå vurdere hvordan eksisterende lover kan tilpasses eller endres for å håndtere denne nye virkeligheten. Kjernen i debatten ligger det grunnleggende spørsmålet om individuell autonomi. Har enkeltpersoner rett til å bestemme når og hvordan de skal dø, spesielt når de står overfor utholdelig lidelse eller terminal sykdom? Dette spørsmålet er ikke bare juridisk, men også dypt etisk og personlig. Mange pasienter og deres familier står overfor hjerteskjærende valg, og Sarko-maskinen kan tilby en følelse av kontroll og verdighet i en ellers håpløs situasjon. Mens assistert selvmord er lovlig i en håndfull land og jurisdiksjoner over hele verden, inkludert Schweiz, Nederland og Kanada, er det fortsatt mange steder hvor dette forblir et kontroversielt og ulovlig tema. Disse landene har utviklet strenge retningslinjer og prosedyrer for å sikre at assistert selvmord utføres på en etisk og kontrollert måte. Forblir det juridiske landskapet rundt teknologier som Sarko-maskinen i stor grad udefinert. Lovgivere må nå vurdere hvordan de kan regulere bruken av slike enheter, og om eksisterende lover er tilstrekkelige for å beskytte sårbare individer. Dette krever en grundig gjennomgang av både juridiske og etiske rammeverk. Kritikere hevder at brukervennligheten og tilgjengeligheten til Sarko-maskinen kan føre til misbruk, potensielt av personer som ikke er ved sine fulle fem, eller som kan bli presset til å avslutte livet. Det er en frykt for at maskinen kan bli brukt av personer som lider av midlertidige psykiske lidelser, eller som føler seg presset av økonomiske eller sosiale faktorer. Videre har det blitt reist bekymringer om mangelen på tilstrekkelige sikkerhetstiltak for å forhindre impulsive selvmord, eller for å sikre at personer som bruker maskinen er fullt informert om alternativene sine. Det er viktig at det finnes klare retningslinjer og prosedyrer for å sikre at alle som vurderer å bruke Sarko-maskinen får grundig rådgivning og støtte. De etiske implikasjonene av Sarko-maskinen strekker seg utover individet og reiser bredere samfunnsspørsmål om teknologiens rolle i død og døden, potensialet for misbruk og skråplanargumentet, som hevder at legalisering av assistert selvmord kan bane vei for mer tillatte former for eutanasi i fremtiden. Dette argumentet understreker behovet for en balansert tilnærming som tar hensyn til både individets rettigheter og samfunnets behov for beskyttelse. Debatten rundt Sarko-maskinen har utløst en kakofoni av stemmer, som hver tilbyr et unikt perspektiv på de etiske, juridiske og samfunnsmessige implikasjonene av denne kontroversielle teknologien. Fra akademikere til aktivister, alle har noe å si. Dr. Philip Nitschke, skaperen av Sarko-maskinen, er fortsatt en standhaftig forkjemper for bruken av den, og argumenterer for at den tilbyr enkeltpersoner en fredelig og verdig måte å utøve sin rett til å dø på. Han mener at teknologien kan revolusjonere måten vi ser på livets slutt. Nitschke ser for seg en fremtid der enkeltpersoner kan få tilgang til assistert selvmord uten behov for medisinsk inngripen. Noe som gir dem mulighet til å ta kontroll over sine siste øyeblikk. Han understreker viktigheten av autonomi og personlig frihet i denne prosessen. Juridiske myndigheter som har til oppgave å håndheve loven og beskytte borgere befinner seg på en knivsegg mellom å respektere individuell autonomi og forhindre potensielt misbruk. De må vurdere hvordan loven kan tilpasses for å håndtere denne nye teknologien. Lovgivere står overfor utfordringen med å utarbeide lovgivning som balanserer individuelle rettigheter med samfunnsmessige sikkerhetstiltak. En oppgave som gjøres enda vanskeligere av den raskt utviklende naturen til teknologier for assistert selvmord. Vi må også ta hensyn til internasjonale lover og standarder. Medisinske fagfolk uttrykker derimot et spekter av synspunkter på Sarko-maskinen. Mens noen erkjenner de potensielle fordelene med teknologien for pasienter som lider av uutholdelig smerte eller terminal sykdom, er andre bekymret for mangelen på medisinsk tilsyn og potensialet for at pasienter tar irreversible avgjørelser uten tilstrekkelig støtte. De frykter at det kan føre til uønskede konsekvenser og etiske dilemmaer.
Det også bekymringer rundt hvordan teknologien kan påvirke forholdet mellom pasient og lege, og om det kan undergrave tilliten til medisinsk praksis. Debatten rundt sarkomaskinen dreier seg til slutt om det grunnleggende spørsmålet om individuell autonomi. Retten til enkeltpersoner til å ta valg om sine egne liv, inkludert avgjørelser om sin død. Tilhengere av sarkomaskinen hevder at den gir enkeltpersoner mulighet til å utøve sin rett til å dø med verdighet, spesielt når de står overfor uutholdelig lidelse eller terminal sykdom. De hevder at enkeltpersoner bør ha autonomi til å bestemme når og hvordan de skal dø, fri for statlig innblanding eller samfunnsmessig fordømmelse. For mange er utsiktene til å måtte tåle langvarig lidelse, miste sin uavhengighet eller bli en byrde for sine kjære, en vederstyggelighet i forhold til deres ønske om en verdig død. Sarkomaskinen tilbyr, etter deres syn, en måte å ta kontroll over sine siste øyeblikk og avslutte livet på sine egne premisser. Konseptet om en god død, en som fri for smerte, frykt og ydmykelse, sentralt i dette argumentet. Tilhengere av sarkomaskinen mener at den kan gi en vei til en slik død, slik at enkeltpersoner kan dø fredelig og med en følelse av